Lørdag er det V75 i Bergen. 11 seire på 20 starter har Tom Erga som kusk i Bergen bare i 2022. Han kommer til å sitte opp bak tre favoritter i V75, tror jeg. Starter i V75 2, hvor du kusker 7 Iduborg. Ett løp i kroppen så langt i år. Det endte i en overbevisende seier, og det så jo ikke ut som det var tomt på tanken, Tom. Nei, det var ikke det. Det var mer kreftig enn på han da. Han slo jo en så god hese kavalier, men nå galopperte riktig nok den da, men jeg tror han skulle slete for å sleie meg om han hadde gitt feilfritt en dag der, for han kjennes veldig god ut. Så er det sprintdistanse nå. Hvordan ser du på det? Nei, det er ikke... Han er nok bedre på 2000 meter, det er han nok, men han er kommet seg veldig. Det er jo stor fart igjen, og det å føle han vært sikrere og sikrere, det så står litt langt ute, men... Han er bedre ut på autostart, og det er ikke umulig at han er tidlig fremme, og da tror jeg han kan gå ganske fort. Ganske fort under rekorden sin, som vel er på 3.29? Ja, det tror jeg på. En fin bane og fine forhold, det, så tror jeg han kan gå fortere enn det, det tror jeg. Nå tre hester til i løpet, er det noen av de som har vinnersjanse med tanke på hvor god tro du har på 7 Iduborg? Ja, det... Det, normalt sett så tror jeg ikke de andre mine slår Iduborg hvis han ikke tuller med noe, men skulle han rote seg vekk eller noe der, så har du den dagfrøya som er veldig god. Og nå står hun i bakspor, det tror jeg bare er en fordel for henne, for jeg føler at hun er bedre i forrykk, og er hun på skuddholdet der, det er litt tempo underveis, så er det ikke mulig at hun kan avgjøre. Iduborg slo kavaleren sist. Nå skal Honannas trolljeger i V75-5 prøve å slå kavaleren. Vi kan jo starte litt med startsiden. Hva tror du skjer der mellom Honannas trolljeger og kavaleren? Han har vel kanskje ikke vist seg de raskeste fra start, Honannas? Nei, men jeg har vel kjørt litt på sikkerhet med han også. Jeg føler han har vært sikrere og sikrere hele veien. Og, jeg vet ikke, nå har jeg ikke fulgt så mye med den kavaleren hvordan den er fra start på autostart. Så det er ikke umulig at den gjerne kommer før meg, og da kan det være tungt å slå den. Hvor god var Honannas trolljeger i seiersløpet på Sørland og Strapak sist? Han var veldig god. Han imponerte meg. Det har han gjort stort sett hele veien. Han har utviklet seg hele veien. Og det så han imponerer. Og han gikk jo et skikkelig sterk løp ut i sporet der. Han, og avgjorde jo lett med kreft igjen på 24. Så det er ikke mulig at han kan gå i 23-10 på. Den er enda fortere på en 2008 år. Så er vi spent. 6 Høyodin, første spor på innerspor, på tillegg i V75-7. Ikke startet på over 11 måneder. Fortell oss litt hvor godt forberedt han er. Nei, han er trent stort sett hele veien, og skal være godt forberedt, det skal han. Men trening og løp er jo ikke akkurat det samme. Da, og han møter jo gode hester, den der som står på streken. Den eten der er jo en god hest. Og møter jo den fyre i, det er flere gode hester i det løpet der, så det er hardt å forlange at vi skal gå til topps første gang ut, men skulle det skje, så er jeg ikke helt overrasket, for det er jo en veldig god hest, så jeg tror han er en av flere som kjemper helt i toppen. Han har 26,8 som rekord. Jeg har forstått det slik at du har kjørt vesentlig fortere i trening med han nå. Ja, han kan nok fortere, eller rekorden sin, det kan han, så og hvor fort han kan, det vet jeg ikke, men... Men det er jo som sagt, de andre våre i løpet hele veien, han er lenge mest et år siden det startet, så normalt sett så skal han trenge et løp og to i kroppen, men det er jo en enormt god hest, så du aldri skal utlade, så bruker ikke banker seg, så bør de ha den med seg. Du, hvordan er det sånn utstyrsmessig på disse V75-hestene? Er det noen interessante endringer på noen av dem? Nei, jeg tror de går sånn som de pleier, det tror jeg. Best følelse i V75? Nei, det er Iduborg det. Lykke til da. Takk for det.